Dette 11 public teaching på norsk i dag, 7. desember 2016. Host av Monique Liber, Leie, Torvin Mostad. Lærer. There are people listening from every corner of this planet. No knowledge has been dispersed so beautifully, so balanced across the planet, on this planet ever, maybe in the universe. You have the full potential of achieving everything in the universe. There is no need and there is no reason for my knowledge. So, wherever you are, the way I taught you to make the coils double coil inside, you have continuous eco gravitational magnetic field, and if you put CO2 on it, and you put zinc on it, you have connected the emotion of the man to it on a stable condition, and you'll find out you become a very peaceful man. Here, instead of having galaxies and universes and creating connection magnetically, we have used the matter state gravitational magnetic field strength to dominate and dictate the shape of the planet. The nano technology, the nano material which you have collectively developed in different ways, by caustic, by electric currents, by whatever, fire or whatever, has that advantage that the matter, the nano and the plasma is all the same. So connection is very solid, it's very strong. The power of the plasma technology, the way we have thought, is beyond imagination of the mind. Now you can create and control the plasma, which is the mother of the creation of the universe. You are given the seed of the essence of the creation. The foundation does not belong to no one and is not made of one anymore. You are developing it. You are structuring it. And from today, we will be still the same. We'll still develop the technology in different names, in different colors, in different nationalities which they do not exist. It is beautiful when we see the Christian, the Muslims, the Jews, and every other belief are working together to build up systems. We have already become one faith. We already have become one nation, and we already become one planet. You got to remember one thing. Dates is irrelevant. Today is the last day of the Christian calendar, or tomorrow is the beginning of another. One day is connected to another. We don't stop. We are working around the clock. The Keshe Foundation team is working irrespective of time,
position, religion, country. And now we achieve what we set out for. God kveld, alle sammen. I dag skal vi ta opp to emner. Et emne som går på genetics, altså gener. Ja. Kan noen høre meg der ute? Det lydløst? Okay. Ja, Bjørnar skriver at han hører, ja. Det er bra. Bra, Bjørnar. Jo, vi skal jukse litt i dag. Vi skal snakke om gener, genetikk, i forbindelse med både, håper jeg, før og mens sinken og kobberet er i full gang i fullt arbeid i kroppen. Og da pleier vi egentlig å separere, for å forstå bedre, så pleier vi å separere molekyler og celler. Det er selvsagt vanskelig å forstå det helt fysisk, men teoretisk er det temmelig nødvendig, fordi DNA i molekylene reagerer ikke helt likt som DNA i genene, eller i cellene. Og de molekylene som er referert til i forbindelse med kroppen, er vannmolekyler. Og det er heller ikke lett å forstå fysisk, fordi det er ikke sånn at når vi skviser et ordentlig hardt håndtrykk, så kommer det vann ut. Men i form av svette og urin, for eksempel, så er det er en av de kanalene som er referert til under vannmolekyler i kroppen, kroppsmolekyler. Og så har vi cellene, og de er bare for å ta det raskt, på 50-tallet, mellom 50- og 60-tallet, så kom de første fotografiene av celler. Og de cellene ble kalt av forskerne for IT,
Og det har et, det er et sort belte, de fotografiene som kom. Et sort belte med hvit bakgrunn og en sort prikk i midten. Selvsagt, når det resultatet kom frem, så er det ikke rart at det ble kalt for IT. Og langt senere, 25-30 år senere, så ble de fotografiene bedre. Linsen ble bedre. Vi kunne grave mye, komme mye lenger ned i mikrokosmos. Og der fikk vi se ikke bare der forsvant den hvite og den sorte ramma, og det ble til farger. Og vi kunne se at cellene var levende, og skille levende og døde celler. Og via sentrum i cellen, som puster inn og ut, akkurat som et hjerteslag. Og alle de cellene vi har i kroppen er, har en egen bevissthet. Og så er den veldig ømfintlig for hva som kommer fra hjernen og hva som kommer fra hjertet. Så selvsagt, i den settingen så sier det seg selv egentlig at et fullkomment menneske har en god balanse mellom hjernen og hjertet. Så synapsene i hodet har en direkte effekt på både molekylene og cellene. Men cellene er mer robuste enn molekylene. Og når det er sagt, så er det sånn at det jeg mente med at vi skal jukse litt i kveld, er i forbindelse med hva den genetiske balansen går ut på. Og hva genetikken gjør. Vi har nemlig en liste over emosjoner. Vi har snakket om følelser og emosjoner i et tidligere program. Men vi har ikke snakket om genetikk. Og der vi styrer to veier i vår teknologi, hvor vi bruker zinkoksid, eller zinkgansen. Altså det ferdige produktet er det vi kaller for zinkoksid. Det er referert til den emosjonelle faktoren. Den emosjonelle siden av kroppen. Og så er den kobberoksiden, altså kobbergansen, den er referert til genetikken. Og den har vi ikke snakket om for det. Så jeg tenkte kanskje vi kan først og fremst bare gå over det. Og så kan vi koble oss senere inn på under en annen anledning inn på emosjonene og se forskjellene i kroppen på den genetiske innflytelsen og den emosjonelle innflytelsen. I og med at det er hovedtema for den maten vi spiser, og altså fri mat. Og så er det hovedtema for helsen. Så selvsagt er det veldig sentralt. Og det er også veldig sentralt for en MagRav. Fordi en MagRav Power Unit, der trenger du bare å legge til jern, så får du akkurat den samme effekten etter at du har koblet på 220 volt for å bruke hydrogenbasen som sentrum for den vortexen. Men det er helt klart at i etterkant,
etter du har, bevisst på at du har brukt zink og zinkoksid og kobberoksid veldig annerledes, i og med at du er ute etter fri energi, så blir det faktisk enklere å se hvordan jernet kommer inn, hva jernet gjør med celler og molekyler. Og også til en viss grad hva den gjør på atomnivået generelt. Så det er helt klart at selv om vi har de to retningene, emosjonelt zink, genetisk kobber, så er det helt klart at alle de andre metallene har en innflytelse på oss. Og vi besitter jo kanskje ikke så mye aluminium, men vi har mange av disse som vi refererer til som fysisk stål, fysisk jern, fysisk kobber, fysisk zink. Dette er noe vi også har i kroppen, men hvor de sidene ikke er referert til fysisk. Sånn som for eksempel jern i ost, ikke sant, i brunost, så er ikke det det samme som jernet på skien. Og så jeg har laget en liten liste som jeg egentlig skal dele sammen med Dr. Klaus på neste uke. Jeg mente litt med juks, men dette er jo på norsk, så vi kan ta dette bare et øyeblikk. Beklager. Det som selvsagt blir veldig interessant fremover, er at når vi assosierer disse to listene, så kommer vi til å se og forstå mye bedre hva vi mener med emosjoner, og hva vi mener med genetikk. Så først så blir det en litt barnlig orden når det gjelder genetikken, fordi vi kan gå egentlig så langt vi vil i genetikken, i og med at vi har genforskere. Vi har så mange forskjellige celler i kroppen som er så annerledes fra organ til organ, at det er vanskelig å si hvor mange typer celler vi har i kroppen. Men hvis du går den veien, så går det selvsagt mye dypere inn i selve cellen, og litt mindre inn i fysikken. Altså de fysiske, hvordan disse cellene fungerer hver for seg, og forsøke å sammenligne det fra organ til organ og så videre. Aminosyren også er annerledes fra det ene organet til det andre. Så det blir vi skal ikke stupe så dypt inn i det forløpig. Men jeg har satt opp en liste her for genetikken, så bare gå fort over det. Da har vi interessante situasjoner som dette er altså før emosjonene blir igangsatt, eller dynamikken i emosjonene. Før dette skjer, så har vi stikkord som dans og synge, feriere, dra på ferie, identitet, hukommelse, forskjeller, familie og arv, selvfølgelig.
livsenergi sitter i cellen. Gymnastikk, det kunne godt gå under dans. Og DNA-struktur. Potensialet for fremgang sitter i cellen. Der er det en bevissthetssentral som fisker opp en sammenlignelsesevne før og etter, på en måte. Og så har du resultat. Derfra genetikken resultatene kommer. Genetiske struktur. Og det enkleste av alt, å puste. Så det er litt av en cocktail av stikkord for genetikken. Og når det gjelder, jeg holder på å si verb, med danse, og synge, så er det hvordan du synger, og hvordan du danser. Og når du justerer det på en måte, hvis du ikke danser sånn som før, hvis du er en dårlig danser, en god danser og så videre, så blir det emosjonelt. Men hvordan du danser hele tiden er genetikken. Så cellene, DNA sett ifra cellen, har en slags reaktor som er mye mer robust i forhold til molekylene. Det skal mer til for genetikken å virkelig skape forandring. Mens på molekylnivå er det enklere. Det vet vi både fra naturen og i mennesket. Så dette mener jeg har sagt, men det er viktig, så jeg sier det igjen. Det er at synapsene i hjernen reagerer så himla hurtig at et stygt ord om deg selv i speilet, så kan det få katastrofale utganger. Så det gjelder selvsagt for menneskeheten å komme så fort som mulig i balanse for å unngå misforståelser om seg selv og andre via dom og fordom og så videre. Så når jeg har satt opp dans, synge og dra på ferie, så er ikke det det er hvordan hele tiden, hvordan du ferierer, hvordan du danser, hvordan du synger. Der ligger genetikken og hviler. Genetikken kan forstås som noe som ofte sover, fordi vi trykker veldig på mye mer på emosjoner enn vi trykker på gener. Så genene er litt i de går litt saktere, reagerer saktere enn molekylærstrukturen. Og det vi vet i dag, og som vi har diskutert, er at når du legger til en følelse til det å danse, det å synge, det å dra på ferie, og så videre og så videre, det er der det er der du merker faktisk forskjellen mellom genetikken, altså bevissthetssentralen for genetikken, og emosjonene eller følelsene. Og det er interessant, fordi da kan du begynne å pensle mellom bevisst, at du tar med deg kroppen på flyplassen. Hvor bevisst var du under, fra A til B? Så bevisstheten sitter midt mellom cellene og molekylene. Og den emosjonelle
stasjonen og den genetiske stasjonen opererer simultant. Det er derfor det er så vanskelig å forstå. At du må separere dem bare for å forstå det. Og så er opplevelsen av det spontan. Og den er spontan fordi fysisk går det ikke an å skille celler og molekyler. I kroppen. Er det noe, jeg lurer på om det er noen spørsmål angående det? Fordi da setter vi i gang med Keshe-kurset vårt. Det er ganske overraskende. Jeg vet at det er ganske overraskende dette med genetikk, fordi forskere har en slags monopol på uttrykket celleforskning. Da gir vi opp. Da pleier vi å sette oss tilbake og gjerne koble av helt, fordi vi har gitt bort genehistorikken vår og interessen. Og interessen kommer tilbake igjen når vi ser på hva cellene gjør med oss, hvor mye cellene betyr for oss. For eksempel, jeg nevnte hukommelsen. Og hukommelsen pleier å sitte i hjernen. Og det er den vi refererer til når det gjelder å huske. Men det er en annen hukommelse som jeg refererer til angående genetikk. Det er en generell struktur som har med arv og familie å gjøre. Så at du kan egentlig trekke alle ordene jeg har nevnt sammen. For det er en og samme ting for cellen. Mens for celler og molekyler, selv om de opplever inntrykk nesten helt likt. Inntrykk du får av de fem sansene og av omgivelsene. Så det er helt klart at det jeg har fortalt, at det er enklere å snakke om molekyler enn å snakke om celler. Er fordi at det er så vanskelig det virker litt unaturlig å trekke de som de skulle vært rivaler. Og det skjer ikke. De sitter sammen. Det er bare at hvis vi ikke trekker de fra hverandre, så blir det ikke så, da blir det håpløst å forstå. Fordi hvis du lurer på for eksempel hvor mye vann det er i en celle, så er jo det referert til, uansett hvordan du vrikker og vrenger på det, molekyler. Mens DNA, sentralen i cellen, sitter i sentrum og er mye mer standhaftig på sitt. Og den er seiere når det gjelder space-time. Så da, hvis det ikke er noen spørsmål angående det, jeg ville egentlig bare ta det raskt opp, fordi jeg kommer til å dele offisielt også det vi refererer til, den listen som vi har kommet ut med i forbindelse med følelser. Så det er helt klart at når vi kan sette disse to faktorene sammen, så kan vi lage broer og se hvordan dette henger sammen. Og da får vi selvsagt en enklere måte å forholde oss for oss selv og overfor andre. Og så blir det enklere å se hvordan celler og molekyler arbeider separert og sammen. Fordi det sentrale ved det er som sagt
sinkveien. Sink for balanse, for mental og emosjonell helse. Og kobberet for genetikk og fysisk helse. Og på begge faktorene, ikke sant, så snakker vi om essensen av både sink og kobber. Ikke kobber eller sink som en solid metall, et solid metall. Så da setter vi i gang, Mr. Cash. We announced that we will accept patients around the world into the, you literally come and receive healthcare through government hospitals. This is how we're setting it up. And hopefully we should be achieving it with two nations in the next short time coming. And we see the opportunity to do, to go to the next steps. What this means, it means that when to the extent of testing it, they're trying. And interesting enough, for example, what we stick before you endeavor to test in your course, we see people who don't see immediate results and they get disappointed. It doesn't. When to the extent of testing it. They're trying. What this means, it means that when to the extent of testing it, and they get disappointed. It doesn't stick before you endeavor to test. For example, you can use what we call atomic hydrogen. But what was interesting is that when we spoke about atomic hydrogen, or even people went to the extent teknisk probleme, unnskyld. What we call atomic hydrogen. But what this means, it means that we better understand what we are doing in totality in the structure. Last week we spoke about use of what we call atomic hydrogen. But what was interesting is that when we spoke about atomic hydrogen, or even people went to the extent of testing it. They're trying. Teknisk problem, unnskyld.
interesting enough, for example, what we've seen from different groups is that different people apply the technology in what they see, but it's better to understand the totality. What has happened? We said, for example, you can use aluminium foil. And some people use smaller strips, some people have used bigger strips, and they added this into the two cores. And this have caused a meltdown, or heating up, or not seeing interactions. I said before, test with a cold caustic before you endeavor to test in your cores. We see people who don't see immediate results, and they get disappointed, it doesn't work. Always remember, for a star to be created, the seed of the star to be created, or the seed of a galaxy to be created, or the seed of a planet to be created, it takes millions of years. Millions and millions of years for the process to complete, for the process even to magnetic gravitational field of the same strength to come together. It's very much the same as when a child is conceived. Millions of sperms float, target, finding a matching egg, one egg, that they can start a life. It's the same in the universe, and it's the same in the reactors you made. Just because you released one atomic hydrogen from the aluminium, you think that now this process has to start. You have to understand that in that process, you have to find a matching plasmas. You have to allow the system to gather strength to process the fields across the core. You plug in and that's it, immediately, if it's not, there is something wrong. When you started the use of anything, any of the hydrogen systems, any of the gaseous systems which we used in the past, any of the GANS units, now with the use of liquid plasma, you need time to start to develop a plasma condition for flight. At least the initial step takes time. Unless you become expert at it, it's just like a baking a cake, you put the oven, you put everything, the right thing, the right measures, voila, you get the same cake all the time. Humanity is not at that stage yet. Altså, dette blir litt så, ettersom det var litt tekniske utfordringer, så dreier seg her om, når Mr. Keshe snakker om, når vi bruker hydrogenet som en base, så refererer han til det vi kaller for solid plasma. Og når han snakker om gasser, så snakker han om fri plasma. Derfor, og bare derfor, så er vi nødt for å forstå skillen og forskjellen mellom de unitene vi har laget. At helsepennene, uansett om du dypper en helsepenn i sinkoksid eller koppoksid eller begge, så er det referert til at den proseduren er referert til solid plasma. Og fri energi, eller fri plasma, er referert til fra gas in nanostate, altså gansen, og hva den kan gjøre for deg videre fra hydrogenbasen.
Det som interessant selvfølgelig i forbindelse med, det ikke så lett nemlig å hverken se eller forstå forskjellen mellom hvor hydrogenet ligger i sinkoksiden fremfor, eller som en motsetning, hvor rikt på hydrogen det er i kobberdansen. Og det vi har trukket opp som en fellesnevne for et sekundært resultat fra gass i nano state, er det vi kaller for liquid plasma. Og liquid plasma får du ut av begge. Og da er det interessant å se at den gassen tar opp mer fotoner, mer plasma, enn det den solide gjør. Så når du først har bestemt deg for eksempel å lage et helsebatteri, plasmabatteri eller en helsepenn, så er det referert til like mye innflytelse på nanomaterie og gansen fra den solide siden av plasmaenergien og den frie energien, plasma field, mer abstrakt og egentlig viktigere å forstå enn den fysiske prosessen. Den er viktigere fordi det ligger så mye mer av tilgjengelighet for plasmaenergien fra den frie plasmaen fremfor den plasmaen man trekker igjennom mer solide partikler som oksygen, hydrogen, nitrogen og så videre. Da kjører vi videre. Er det noen spørsmål angående det? Du skal ha tunga rett i munnen, ikke sant? Det er mye å holde i balanse når vi snakker om plasmaenergi. We have not perfected the art of understanding the totality of the plasma. This is the problem. Excuse me one second. Det er interessant å se her, ikke sant, at Mr. Keshe prater mer og mer om en total forståelse, en helhetsforståelse, fordi det er så nødvendig. Samtidig som at hvis det ikke hvis du ikke følger med, så blir det faktisk verre og verre å kaste seg inn i teknologien. Men vi har tenkt på det for lenge siden. De konsekvensene det bærer med seg. Og sånn som vi har løst det, og som veldig mange har gjort allerede, er å gå tilbake til kursene og for virkelig å fiske opp så mange. Det er derfor vi kaller det for knowledge seeker, knowledge seeker kurs. Fordi jo mer du går tilbake og lager fester og plattformer for vitenskapen, jo bedre og enklere gjør du det for deg selv. Så det er helt klart her at når vi stuper inn i Mr. Keshes senere kurs,
så kan det fort bli, da gjelder det å stille mange, mange spørsmål. Og bare stupe i det på et eller annet vis, så godt man kan, alle, hele gjengen. Till we develop such a measurement, we have to test, we have to try. Some of you who put a small strip of aluminium and you put a caustic and you waited for it, it might happen. Matching hydrogen. Hydrogen released, let's say, by aluminium foil, the way we discussed last week, is exactly like the snowflake. It's literally impossible to find two snowflakes which are exactly the same. Just because there are snowflakes doesn't mean they're all the same. Just because there's a hydrogen released by aluminium doesn't mean that's the matching hydrogen. You need to trim it, you need to, literally like a flower, allow it to manifest its beauty, its strength, find its match, and then gradually allow it to come into operation. Dette jo selvfølgelig veldig interessant, ikke sant? Fordi når vi hører Mr. Keshe snakke om at alle snøkorn, eller alle snøfnugg, er annerledes, så er det sånn, altså helt lik, ikke i nærheten, men helt lik. Det vil si at vi er inne i en teknologi som er 100% naturlig. Og derfor er det vanskelig å forstå. Det blir som å ta et jafs av, av en helhet. Og spørsmålet er om du er klar over det, eller ikke klar over det. Det er faktisk der steinen ligger i skoen. At hvis du går helt tilbake før materie i det hele tatt, så snakker vi om fotoner. Og fotonene lever fritt og skaper liv. Men det er ikke styrt og kontrollert av mennesker inntil vi kan fange plasmaen. Og der kommer teknologiens teknikk inn. Hvordan vi fanger plasmaen og hva den kan gjøre for oss. Og da, det i seg selv er veldig fascinerende, og da plutselig blir det enklere å forholde seg til alle cellene i kroppen, alle de forskjellige mønstrene på, i molekylær struktur, fra blodet til ytterkanten av skinnet, altså huden. Som har en klang som treffer likhetstrekk mer enn alt som er annerledes ved for eksempel sand eller snøfnugg. At det, alt lander og kommer i ett. Men da må du gå helt opp på
Det var en teknisk utfordring igjen, beklager det. Mais c'est que c'est parti ici. Scalbare share screen again. Ja, vi bare fortsetter. With one, then you set the standard for the others, or with two, you gradually dominate the strength, shape of the plasma, and you take control. I spoke with one of the teams, and what they did, they put a full, let's say, 5 centimeter or 10 centimeter aluminium foil and put it in a caustic. The reaction was so high that it literally melts the core. They open up. Of course it does. Go back to the understanding, the process of understanding. You need to release one as much as possible, smaller amount of hydrogen that they can become an interaction of the fields and not to become part of the whole structure. When you go to produce hydrogen and then use it, even in a condition of deuterium or tritium, you have to allow the process of time. Don't put a full flat foil into hydrogen. Her vil jeg bare legge til at den tiden Mr. Keshe snakker om her, er et annet ord for den tiden vi snakker om, er kommunikasjon. At når plasmaen begynner å kommunisere, så skjer det faktisk det vi har snakket om tidligere, er de to ordene mix og match. At noen ganger matcher det, andre ganger mixer det. Men hva mikser og matcher, ikke sant? Det er plasmaenergi. Derfor så er det viktig at alt vi har rundt oss har plasma i seg, og som vi kan vurdere og måle og se som et potensiale, men også som noe som faktisk er, og som vi kan sette oss inn i. Det er det vi gjør med når vi lager en MagRav, eller en helsepenn, eller whatever. Så det er den tiden Mr. Keshe snakker om. At avhengig av hvordan du har gjort tingene teknisk, hvilket forhold du har til intensjonen. Og det blir resultatet. Og derfor selvfølgelig så har vi sett at effekten er frem og tilbake, opp ned. Noen ganger for mange funker det ikke i det hele tatt. Og da tar det bare tid. Og sånn at når du er med på prosessen og forstår mer og mer, så selvsagt funker det bedre. Men det er ikke noe hokus pokus. Det er alt innenfor vitenskapens grenser. Derfor så er den vitenskapssøken like viktig som det å praktisere. Når du mikser og blander de, så kan du se for eksempel hva slags type plasma du har, hva slags balanse du har på vortexen, og så videre og så videre. Og selvsagt, hvis balansen i vortexen er som den skal, så får du se det i den tiden Mr. Keshe snakker om her.
Så det tidsrommet, det kan være veldig elastisk. Og helt innledningsvis så snakket Mr. Keshe om en tidsramme på mellom 3 til 8 måneder, tror jeg det var, på en Magra. Og da, den har blitt litt ironisk i dag, den tidsramma, fordi nå har vi bevis og rapporter på 3 måneder. Vi har bevis og rapporter på 2 uker. Og da er det ikke så mye å diskutere lenger om det funker eller ikke funker. Da vet vi at det funker, og så tar vi det derfra. Så slipper vi spekulasjonen og tvilen. Og det er jo en god klump å komme over. Og samtidig så øker det spenningen, at det blir mer og mer spennende å se hvor bra det kan funke, og hvor store resultater vi kan få. Og den, for det har vært en litt sånn, det har vært en bue nedover i forbindelse med manko på deling av både å praktisere og forstå. Praktisere og forstå hele veien. Så det har vært en prosedyre for oss alle. Nå har vi kommet frem til de store resultatene. Og da, så det er helt klart at, at dette er en teknologi som er bare et tidsspørsmål før det eksploderer fullstendig. Og at alle driver med det. For dette er det motsatte av sært. Det er forståelsen som er sær. Men, og det kan være en stein i skoen, men når du kommer over den, så glir det og går av seg selv, og da blir du en av de som kommer med disse rapportene. Fordi det er alt for moro å sitte med det for seg selv, sånn at der skiller det fort mellom sosial og usosial, og så videre. The same aluminium foil, crush. Make it to a smallest ball, tightest ball as possible, not flat, and then put it in the core. That the interaction of the caustic is very slow release, that you can harvest the power of the hydrogen. You reduce the surface and you create a compactness, and then you have to understand your condition of the creation of the hydrogen has to be very well controlled, both in all the cores, in one core or the other. One can reach, but the other one might be delayed. You need time. You need to allow the plasmas to interact, because once you put the aluminium foils in this one, and you created it, your two, you don't get gravitational fields. It was so hard to find the first atomic hydrogen in this one to match each other to start the process. Now you have to find one which matches with both. The process, you have different conditions. You have different ways of doing it. You can do it to control, to bring everything in line, or you can leave it by what I call by chance. I've explained this many times before in other teaching. Now, det som er viktig her, det som er altså veldig viktig, det er at når Mr. Keshe lager et 8-tall her, så kan du se 8-tallet gå over innekoilen,
Og det 8-tallet kunne like godt vært både innekoilen og ytterkoilen i dette tilfellet. Treffsikkerheten er den jeg var inne på i forbindelse med hvor mye hydrogen du har i sinkoksiden, hvor mye hydrogen du har i jernet og kobberet, som de tre basene. Og det er veldig viktig å skjønne den venstre delen av 8-tallet hans, fordi det er hydrogenbasen. Så det er helt, det er fundamentalt å forstå at fra hydrogenbasen og ut til koilene, så er det ikke sånn at når du i en MagRab for eksempel har 220 volt, så forlater du aldri hydrogenbasen. Det er veldig viktig. På de tidligste blueprintene til, fra Keshe Foundation, så, så er det en grunn til at hydrogenbasen er gul. Fordi vi refererer til solen, plasma, plasma-vortexen. Og det er den aktive siden av atomet hydrogenet som vi bruker for å fange både den fysiske plasmaen fra nanomaterie og gansen, og fri plasma fra vakuumet vårt. Derfor så er det det 8-tallet tegnet her fra Mr. Keshe som en infinity loop, en evighetsloop, fordi du forlater aldri hydrogenbasen. Og når når hydrogenet er aktivt, så har du en fungerende sol. Og selvsagt her snakker vi ikke om solskinn, lyset fra solen. Vi snakker om plasmaen fra solen. Det er en energi som vi aldri har hørt om før Mr. Keshe. Vi har visst selvfølgelig at solen gir oss næring. Vi har visst at solen strammer opp både cellene og molekylene, og generelt på molekylær struktur, å se forskjellen på en sofa eller et teppe hvor solen kommer inn av vinduet. Og der slites det mer både på farge og form for det som har vært i solen og det som ikke har vært i solen. Og der har du da en blanding, sånn at det er enklere å forstå plasmasiden av solen ved å tenke på en pære. At når pæren står, er slått på, så er det samme type lys som kommer ut fra pæra som kommer fra solen. Det er ikke det vi mener med plasmaenergi. Det blir bare en liten del av det. Så de pakkene som ligger og skal åpnes på atommasse, fra atommasse til et hvert foton, er generell plasma. Og da skjønner vi at alt vi har rundt oss, og alt vi har i oss, er enten solid plasma eller fri plasma. Plasma, the plasma field, som det heter. I repeat it again, maybe it starts making sense. If you remember, I told you in teachings long time ago that get yourself a mixer, and when you have
against, shake it, whip it. The whipping brings this process much closer. Now you understand why we taught this before in the teaching. Now to you is nothing, but inside, if you can literally use a mixing which you use to mix vegetables, something like that, you produce and put inside, you homogenize the deuterium, tritium or hydrogens which are inside. And if you do the same by putting wings on this side of the core, you do the same. Now go back to repetition of the same process. You her er det viktig at jeg legger til når vi ser her, for eksempel når Mr. Keshe lager denne tegningen av en mikser og forklarer at det kan være noen grønnsaker fra potet til salat, kål, whatever, så er det klart at på hvilken måte setter du en mikser til en magra? Det gjør du ved å ha en motor på lånsiden. Da blir det akkurat det samme. Og hvordan er det mulig? Jo, når du bruker lånsiden på en magra, så er det akkurat som mikseren. Men det er ikke noen poteter i hydrogenbasen. Men det er hydrogen. Det er det vi har felles for mikseren og motoren. Så når du drar både motoren som en motor og 220 volt, så er det selvsagt en prosess fra hydrogenbasen som reagerer. Den vil da aktiveres eller stimuleres. Samme er det med et kjøleskap på lånsiden, ikke sant? Der er det en motor inni, men det er også veldig moro for plasmaen å oppleve både gass og olje, strøm, reléer. Derfor er det veldig morsomt for plasmaen å operere i mer spesifikke hvitvarer. Og så har vi vifte, for eksempel. Der er det en motor, og de viftene liker også selvfølgelig en magrav på lånsiden. Og det er på grunn av den forskjellige typen strøm som en vifte tar i forhold til veldig mange andre hvitvarer og lignende. Veldig forskjellig på en vifte og en lampe, for eksempel. Ikke sant? You cannot do it without it, because it's like an ignition motor, it's like a starter motor. This, what I call the fast speeding machine you put in there, or the highest speed rotation of the inner core with the wings on it, it brings most of the fields together which are of the same, and your process starts. If you look back at every core which we have made, even the gaseous cores, this mixing system has been used. Go back to the energy system we built in Italy 3 years ago. The inner core had flanges on it. The bigger core has mixing flanges on it, deliberately made with the knots. And these are especially done to create this condition. When you don't bring such a higher speed mixing of the hydrogen atoms or molecules in a gaseous state of plasma, that the same string comes together,
it becomes impossible for the system to operate. It takes a long, long time. In a way, with the highest speed, we're talking very high speed. 5,000, 7,000 high revolution speed mixing. You bring up most of the energetic plasmas ready to operate and interact into one as a plasma, one structure. Det vi kan understreke her selvfølgelig at det lønner seg for de fleste å få med seg Victor Schaubergers Thorsenfeld-prinsipp, fordi vi bruker Thorsenfeltet på en veldig annerledes måte i plasma-businessen. Og den forskjellige måten er spesifikk og helt avhengig av en forståelse. Så når når du finner en fellesnevner for Victor Schaubergers prinsipp og ser hvordan vi bruker den i forbindelse med plasma, så er det helt klart at det er veldig ekstremt vanskelig å trekke energien ut ifra Victor Schaubergs prinsipp. Det er enklere. Det er fremdeles en utfordring, men det er enklere for en plasma forstår å trekke energien ut fra både gravitasjonsfeltet og magnetfeltet ved å kombinere forståelsen av Victor Schaubergs prinsipp og hva Mr. Keshe refererer til på høyre siden her, som er det vi kaller for inner core, outer core prinsipp, hvor vi har alkaline og renere stoffer, som for eksempel flytende plasma fra altså acid og alkaline. Flytende plasma fra sink, for eksempel. Det vil inner core, altså den innerste ballen som snurrer enten clockwise eller anti-clockwise, så vil den ha en stor påvirkning i forbindelse med plasmateknologien, og som ikke kommer frem på noen måte hos Victor Schaberger. Men det er klart at Victor Schaberger snakker mye mer om varme og kulde. Og det er jo det kan treffe litt på vår teknologi i forbindelse med hurtighet og aktivering av hydrogenbasen. Those who understand this and they do it, you'll find they get response. You can do it two ways. You can put a high mixer in it or put a very high AC voltage across the cores. This is the advantage of using AC in conjunction with the plasma. You literally put electric shock on the AC, which is exactly like whipping. This will give you what you want. Any of you understand this, you should be able to start flying. You can test your flight system. Jeg leste en
et spørsmål nå, og det jeg vil, den måten jeg pleier å forklare dette på, er faktisk i forbindelse med celler og molekyler, men ikke i forbindelse med hydrogenbasen. Hvis du ser celler, så er de konsekvent runde. Mens hvis du ser forskjellen på molekyler, luftmolekyler og vannmolekyler, så pleier jeg å referere til edderkoppspinn. Og flere ganger så har jeg sagt at det er veldig viktig å se på molekylær struktur som at vi har selvsagt forskjellige arter med edderkopper rundt i verden. Og samtlige av de lager forskjellige mønstre i nettingen. Men den måten å forstå hydrogen på er helt lik. Det er derfor jeg har snakket om edderkoppspinn. At når du ser at det er hydrogen, oksygen og nitrogen i luften vår, så gjelder det å pakke dette godt sammen. Og da har vi to måter å gjøre det på. Vi lager gans, lager både en mix og en match i gansene. Og den måten vi mikser det på er hovedsakelig sink, kobber og jern. Og så kan du legge alt annet oppi også. Bly, aluminium, titanium, gull, sølv, whatever. For å heve sjansen. Nå sier jo her Mr. Keshe at du kan ta det på håv og måfå fra hydrogenbasen. Men det er en spesifikk grunn til, altså det er altså forklaring nummer to. Den første forklaringen er hvordan hydrogenet ser ut. Og som jeg har sagt, så er det vanskeligere å se og måle hydrogen i mengden av hydrogen i sinkoksiden enn det er i kobberoksiden. Grunnen til det er nemlig at når vi snakker om CO2, CO3 opp til CO6 osv., så er det mengden av hydrogen i kobberet fra kobberoksiden. Og nå er det ikke sånn at la oss si det sånn at hvis du har lager en kobbergans og har utvinnet maks med hydrogen til hydrogenbasen, så er det ikke en sånn kamp vi snakker om her. At jo mer du stapper inn hydrogen i pingpongballen, jo bedre funker den. Fordi vi skal ikke glemme infinity-loopen. Så den hydrogenen du får med 10% gans og 90% flytende plasma i pingpongballene, den skal være forberedt. Og da, som jeg har sagt, så refererer vi til de aller mest primære, de viktigste, sink, kobber og jern. Og under den prosedyren, så da har du én hydrogenbase. Hydrogenbase, altså i pingpongballen. Hydrogenbase nummer to og nummer tre er innekoilen og ytterkoilen. Da sier det seg selv at de kan ikke være uten gans. Da det du, hvis du aktiverer hydrogenbasen kun med nanomaterie rundt, så vil det gå trill rundt for vortexen. At det tar 100 år å få opp vortexen. Så vortexen vokser seg større og større på grunn av vakuumet. Vakuumet rundt pingpongballen. Der kommer innekoilene og ytterkoilene ut. Der kommer
Der kommer innekoilen og ytterkoilen inn. Hvis vi tenker oss en ball i volym, en sirkel i volym, ball, og trekker så mange streker du kan rundt i ovaler, og teller hver av dem, og bruker fet tusj, da får du veldig lite mengde med sirkler. Men hvis du bruker en syltynn penn, og begynner å telle hvor mange linjer du har i en ball, så begynner du å slå deg at det er uendelig. Det er viktig, fordi det uendelige vi holder på med her, det er en stor del av teknologien vår, at når vi har aktivert hydrogenbasen, nemlig inne i pingpongballen, så kommer innekoilen og ytterkoilen og gansen til å føre det videre ut til vakuumet. Fra vakuumet så trekker vi godsakene fra vakuumet vårt. Det trekker vi inn på koilene, sånn at vortexen vokser seg stor og fet. Og når den vokser seg stor og fet, så sier det seg selv at vi får respons. Og da har vi visst allerede hva vi er ute etter. Der kom intensjonen din. Og da, derfor så, ikke sant, jeg har blitt stilt spørsmålet, når teller intensjonen? Og den teller, svaret på det er at den teller fra første stund. Med en gang du begynner å lage en gans, med en gang du begynner å lage nanomaterie, med en gang du begynner å forme kobberet vårt, så tikker det og går for intensjonen. Og der kommer også spenningen, ikke sant? Hvor bra du har laget det, hvor sterk intensjonen er, og når de treffer hverandre, så er det vortexen. Da skjønner du at det er ikke noen forskjell på deg eller Magraven. Det er en og samme sak. Jesus var en plasmaspesialist. Fordi vi lager jo blod av metall og saltvann. Jesus lagde rødvin av vann. Det er akkurat samme sak. Det er bare det at hvis vi skal lage rødvin av vann, så er vi nødt for å ha en gans som passer. Så rødvinsgans er selvsagt sentralt for produksjon av vin. Og Mr. Kesh har sagt at han har en venn som har prøvd å brygge alkohol ved å lage alkoholgans. Og brukt det i flytende plasmaform og så en stjerneformasjon. Og ifølge Kesh så ble mannen suppefull i 3 dager. Og det var ikke ment, men det ble en stor dose med, eller overdose da, med alkohol. Det er et dårlig eksempel, for det er så mye annet mer interessant å bruke dette her til, eller nødvendig. Så jeg forklarer gjerne det, den prosedyren om igjen, for jeg vet at det er ikke lett. Alle kurvene i koilene skal matche både med naturen, altså solid plasma, og så skal det matche med vakuumet vårt, fri plasma. Ikke sant? Så når vi treffer den matchen, så har vi et utgangspunkt for vortexen, hydrogenbasen. Det er en og samme sak hele tiden, avhengig av hvordan vi bruker loadsiden. Avhengig av hvordan vi bruker, hvordan vi kan se hva som har skjedd med hydrogenbasen fra en superleder, altså en coil, med plasmabatteri til, eller 220 volt. Ikke sant? Det er viktig, fordi der ligger forskjellen på helse og fri energi, for eksempel. Der ligger også forskjellen mellom en stjerneformasjon og en helsepenn.
Derfor er det viktig. Så bare still videre spørsmål hvis det ikke er krenkende klart, så forklarer jeg gjerne om igjen og annerledes. You can start understanding of the whole operation of zero point energy. Zero point energy means concentrating the whole energy into the center. And then as you're rotating with the what you have as gaseous structure in the second core, what you will get, it's very easy operation of the fields across, and very easily the totality of the balance of the fields here with the planetary balance and the flight system. Scientific organizations are testing it, and we hear some have seen some results. But they cannot extend it. The process is to not to look at the matter state and what you can see physically, but in understanding what the fields are doing in the background as a field interaction. And then you set your system up. One of the first things you will feel is fields interaction. Når Mr. Keshe her sier at forskere ikke har fått det med seg, så er ikke det rart. Ikke sant? Fordi i vår teknologi så inkluderer vi alt. Det totale bildet. Vi har ikke behov lenger for å separere og si for eksempel at luftmolekyler og vannmolekyler kan ikke blandes. Vi må se på vannmolekyler, og så må vi se på CO2 vårt, eller oksygenet vår. Og kanskje de ser helt annerledes, og så blir de med det. Det vi gjør, det er å ta for oss disse forskjellige cocktailene under prinsippet mix eller match. Og det er viktig nå, det kommer til å bli viktigere og viktigere og viktigere. Fordi disse cocktailene, selv om vi bruker ordet cocktail, så er det, ja, det kan være så mye oppi her. Men det vi går fremover med nå, er å presisere det, være mer og mer presist på hva vi inkluderer, og hva vi bevisst unngår. Og det er bare en måte å finne ut av dette her på. Det er å først forstå at vår teknologi dekker alt det. Det totale bildet. Og la oss si at fra det totale bildet så er den en herskare med mankoer. Og så betrakter vi det. Der kommer overraskelsen inn. Men for en forsker så blir det vanskelig å... Han har ikke betalt for å inkludere alt. Hvis du bare er ute etter nitrogen, så blir det med det. Og da ekskluderer du alt det andre. Det driver ikke vi med, tvert imot. This is the minute you feel a field interaction means you are entering in the flight zone. It means
all you need to do is to compact these fields somewhere that it gives you physicality of the closure of the plasma to become independent. And secondly, now as this is getting developed, the interaction between the system and what I call Earth gravitational magnetic field pushes the system to find its position. You need to introduce this high speed rotation in the plasma to be able to ignite the interaction of the plasmas into fields. Mr. Keshe is talking about. Jeg bruker det ordet stimulere, eller stimulanse. Det fordi at, som jeg sa i sted, når vi ser på en elv, og dette bare et eksempel, når vi ser på en elv, og ser at, vi vil ikke tvile på å kalle elven for dynamisk, dynamiske vannmolekyler. Og det er en spesifikk grunn til at vi produserer for eksempel strøm fra en elv. Da bruker vi dynamikken intelligent. Men det Mr. Keshe snakker om her, er en stimulanse i form av forskjellige hurtigheter, men også retninger. De to retningene vi veldig ofte bruker, er clockwise og anti-clockwise. Det er fordi at hele universets bilde er dynamisk. Det er ikke noe som står stille, og det er ikke noe som ikke er ikke noe. Ikke noe finnes ikke. Det er andre innenfor moderne vitenskap som har understreket at det vi har trodd har vært et tomrom, er stappfullt av overraskende liv. Unnskyld. Dette er viktig, for der ser du hvordan vi inkluderer alt. Vi er beredt på alt i den teknologien. Og for første gang, takket være Keshe Foundation, så har vi kommet langt inn i hva det vil si å betrakte det store bildet, som vi kaller for det totale bildet, eller helhetlige bildet, holistisk forståelse osv. Så det er ikke rart, ikke sant, at det er Mr. Keshe håner ingen her, og bare sier at dette er jo tydelig at forskere generelt ikke har fått med seg. Det er det en grunn til. Det er som jeg sa, de får ikke betalt for å inkludere alt. De får betalt for å inkludere noen få ting. Og så funker det for de, og da, fra da av, så er det i orden for dem. Det er ikke det vi driver med her. Fordi stimulansen fra hydrogenbasen for eksempel, det er avhengig av hvordan du bruker loadsiden i en magra, og så er det avhengig av hvordan du blander et helsebatteri, eller hvordan du forbereder en coil i forbindelse med helse, eller hvordan du forbereder flytende plasma i form av mat eller luft. Manipulere gravitasjonsenergi og hydrogenbasen. Og da er det ikke noe overraskende, ikke sant, at Mr. Keshe nevner fart og flyt for å inkludere, stimulere. Sånn at vortexen kan vokse seg stor og feit. In some cases, if you are good at it, once you start a high rotation of the fields in the center, this creates the rotation of the field outside. You don't need to rotate the body. Flat
smooth surfaces are useless, because the gases create their own field resistance interaction. Her er det veldig interessant, because the gases, ikke sant, creates. Og Mr. Keshe har jo sett, vi har sett alle sammen, at selv om kroppen går inn i en vortex, så kan det være ymse hvordan den ene opplever det fremfor en annen. Det som ikke er ymse, er hva du har lagd, hva slags vortex du sitter i. Så det er helt klart at det avhenger av hvor balansert vortexen er, jo sterkere vil den skape innflytelsen på cellene våre og molekylene våre. Det sier seg selv. One of the ways which you can change the position is that you can literally go and extract energy. Somehow, okay. What does this mean? As I said, we keep you from now on very much in touch and in balance with the work of the Keshe Foundation innovations. So innovation people in the background are listening, and they know some of them are working on this condition. What you need to do, what you got to do, you can use the system both for flight and energy. You put, for example, the aluminium foil bundle here, and you put the aluminium foil bundle here. You can leave the center core with CH3 or whatever you might want, the same with here. Or you can do with what I call alkaline and control this one with acidic. Or you put acidic here and you put alkaline there. But the production of the fields in between the two gives you the interaction you're looking for. So what we see is very simple, is the interaction of the field which allows you to create the condition of the field interaction, and in the process of doing so, you start creation and the change of the process to create new and complete structures. What this means is that from now on, you decide on the shape and the strength. From now on, you decide on how the fields will show themselves. Any of you who understands this is should be able to create a system that it can create magra positioning. As you know, we call magra positioning as the cornerstone of the whole work of the space travel. What does this mean? It means the plasma inside the inner circle, the inner core, the Caroline core plasma, has to create enough field that internally itself creates magra positioning in respect to the, what I call the solid core or the second core, and in that position allows the lift of the core up in the center core to the middle. So what happens is that what you're going to get is
I have a problem with my pen. It's jumping everywhere. Jeg benytter meg for hvis ikke jeg strekker pusten til å si at det eksperimentet han refererer til nå er et resultat av hvordan du tar energi fra feltet. Det er bare ett eksempel, det var jeg inne på i sted, at når du praktiserer, og utifra å bygge, så får du flere og flere erfaringer, og det er de erfaringene som nå Mr. Keshe refererer til, ved å trekke energi ut ifra et felt, være med på selve vortexen, og merker det sterkere at utifra ta og gi prinsippet, så går du inn i vortexen og tar energi derfra. Da refererer han til folie, eller sølvpapir som jeg kaller det, for å trekke dette ut på innkornet, eller sentral hydrogenbasen og hvilken som helst coil. Og det er selvsagt et viktig prinsipp, fordi ettersom tiden går, så får vi bare flere og flere eksempler på hvordan vi trekker energien ut fra feltet. Og det var det jeg var inne på i sted også, i forbindelse med Victor Schaubergs prinsipp, at når vi observerer vannet og ser det dynamiske vannet, så var det ikke offisielt at han kunne se hvordan han kan bruke den energien annerledes enn ved å føre tømmestokker. Så når han skjønte prinsippet, så kunne han begynne å se opp mot stjernene. Og fra da av så er det uoffisiell informasjon fra Victor Schaberger. Men i vår teknologi så gjør vi det nemlig slik at når vi har skjønt prinsippet for eksempel kulde, vice versa varme i vannet og elver, og se strømmen, og skjønner hva som skjer under bakken, gravitasjonsfeltet, og magnetfeltet, hva som skjer i den frie plasmaen, og kombinerer dette, og så tilbake, kaller det for en elv, og så trekker vi elvens prinsipp inn i clockwise og anti-clockwise-prinsippet, for å skape både det gyldne snitt, og spiralen rundt. Der har vi clockwise og anti-clockwise-prinsippet fra. Og når dette skjer, så stikker vi forsiktig litt av en prosedyre. Stikker vi inn en nanokotta wire inn i core, altså den indre ballen, som vi fyller for eksempel med noe veldig acid, syrestoffer. Og så bruker vi alkaline, mye mer renere varer, som jeg nevnte. For eksempel flytende plasma fra zinc. Rundt the outer core, så spinner vi de i forskjellige hurtigheter. Men mens de spinner, så har vi da en nanokota kobberledning inn til inner core, outer core, i indre og ytre ball, for å trekke energien ut av dem. Og da, det er en annen måte å ta energien fra feltet, det dynamiske feltet. Og eksempelet her til Keshe, det er for eksempel i forbindelse med bruk av coiler, eller bruk av maglev power unit.
What it means, when you load, you start your first load, you put your hydrogen production system inside, they're always sitting on top of each other, the three cores. By adding and creating the hydrogen plasma in the outer core, this core will come and centralize itself first. Then this core will come and centralize itself, and then the whole three start moving. Her må jeg også legge til at når Mr. Keshe bruker tre koiler, så han ikke spesifikt inne på mat eller fri energi. Da han inne på spaceship, og da det astrofysikeren i Mr. Keshe som taler. Det vet vi på grunn av at det en stor forskjell på et clockwise, vice versa, clockwise, anti-clockwise prinsipp fra to vortexer og tre. Så jeg husker at når en av lærerne hadde tre spinner, hvor du har for eksempel clockwise, anti-clockwise og clockwise som et prinsipp, så har du, da har du nummer tre igjen. Og det, for det første er det den måten vi lager vårt eget univers på. Det er sett ifra himmelen og ned. Og vi er ikke der ennå. Og så har du et prinsipp som går på repetisjon. Repetisjon fra hydrogenbasen som går både inn og ut samtidig. Og inn og ut prinsippet, gi og ta prinsippet, det har vi festet spesifikt i forhold til både monoatomiske partikler og isolere et rom som vi kaller for vortex. Og det, når vi har den vortexen, så har vi et lift-prinsipp, altså løfteprinsipp, hvor vi forlater ikke bare gravitasjonsfeltet, men også magnetfeltet. Hvordan er det mulig? Vel, det er mulig ved å lage tre koiler, sånn at vi sender bølger både inn og ut i den cocktailen vi har, som vi kaller for plasma vortex. Når vi annullerer gravitasjonslovene og magnetenergiens lover, så blir vi akkurat som monoatomiske partikler selv når vi går med kroppen inn i den vortexen. Det er en stor forskjell da å forstå en superleder, eller en coil som vi kaller det, med tre linjer og to linjer. To linjer passer perfekt til fri energi for at vortexen vår skal bli så feit at den begynner å imitere strømmen. Og da er det naturlig at den første opplevelsen av det er at kobberet utover vil bli nanokåta. Men det er ikke bare det som skjer. Når kobberet blir nanokåta, så tar den samme strukturen fra hydrogenbasen og ut til de to koilene vi kaller for superledere for koiler. Men når du lager tre, så er det spesifikt inne på at vi er på vei opp til stjernene. Så utgangspunktet for dem er å skape sitt eget univers, selvfølgelig, fordi vi vet at monoatomiske partikler alene har en kapasitet til å skippe spacetime, og da kan vi bli med de atomene, og på veien fra et fast og solid atom, som har bestemt seg for å være et eller annet, så snakker vi plutselig på den reisen opp i rommet til subatomiske partikler. Subatomisk betyr at den er i ferd med å bli noe annet. Og da, hvis du skal være med på den turen, så ligger den selvsagt mellom etableringen av gravitasjonsenergien og magnetenergien. Du må være mellom,
Fordi da går det, hvis det ikke er mellom, så går det bare rett opp eller rett ned. Og så balansen i en vortex er veldig viktig å forstå det prinsippet at subatomiske partikler passer med monatomiske partikler når du er ute på tur. Ellers får du ikke balanse. Og da har du tre eller flere koiler. Så som sagt, så har vi flere prinsipper å gjøre dette her på. Ved å si at vi lager en vortex, og så merke på kroppen når vi kommer inn i den vortexen. Og så er da spørsmålet, skal du være med, eller skal du ikke være med? Veldig spennende dette her. So what you'll get is a three core center. And the interaction of the fields in these three will give you the layer. And then the interaction between these three and the gravitational field forces allows the interaction of the flight system. Der har du det, ikke sant? Der kom den. Evighetsloopen. Fordi evighetsloopen sitter som en den blir plutselig selvsagt. Så det er noe som sier ikke selvsagt, og det er hjernen. At selv om naturen forstår det, så er det ikke nødvendig at vi har ikke noe kultur med dette så langt. Så vi må følge med på hva Mr. Keshe sier, for at vi skal være en del av infinity-loopen, og ikke sperre atomer, for eksempel, eller molekyler, når de forandrer seg. Fordi at vi skal være med på turen. Og hvis vi skal være med på naturen, så er vi nødt til å innstille oss på en forståelse og en frekvens som sitter like godt der ute som den sitter inne i ta-prinsippet. Og ut av det, selvsagt, så har du allerede skapt en balanse her ved de tre koilene som et utgangspunkt. Du har også laget spaceship stjerneformasjoner i Gud vet hvor mange former, ikke sant? Så det er litt smak og behag. Og samtidig som smak og behag blir veldig spesifikt i utgangspunktet hvor den første får en flytur. Med balanse, selvfølgelig. Og det er utifra dette prinsippet også at Mr. Keshe har snakket om at hans spaceship har en tendens til å dra mot venstre. Og når det ikke er styring på det, så blir det litt skummelt, ikke sant, å være med på turen. Men det betyr, det er en annen måte å forstå at du må ha en balanse i vortexen for å bli med på dette her. Fordi har du balanse, så er et av prinsippene for balansen et etablert felt mellom gravitasjonsenergien og magnetfeltet. Og det er derfor jeg har nevnt monatomiske partikler som skjønner dette her bedre enn oss. If you look, by creating a three-core layer, you've done the same thing as creating a star formation and creation of what we call what you need to create the skin of the man. It's just in another form. When you become expert at it, you don't really need these two cores, because you manage to create three layers of what I call plasma of different strength in the center that gives you the same effect. How do you do this? How do you create three different type of plasma of hydrogen in the center? Very easy. It's as easy as drinking a glass of water. Go back to what I said a few minutes ago. Just because you put aluminium in,
does not mean you created all the same hydrogen. Det jeg sa tidligere, er at dette går ikke på å fylle en pingpongball fullt med hydrogen. Det er ikke sånn det funker. Det er ikke noe... når du stimulerer, hvis du skal stimulere, det er mange måter å stimulere hydrogenet på. For eksempel, hvis du tenker deg om og ser på forskjellen i det vi kaller for hydrogenbasen, når du har 90% flytende plasma og 10% gans, så skulle man tro, og da, det er ikke bare en misforståelse, men det er ikke sånn det er, at hvis du stapper pingpongballen fullt med hydrogen, så betyr ikke det at det funker bedre. Grunnen til det er fordi at vi skal ha en balanse mellom solid plasma og fri plasma fra vakuumet. Og da er gamet annerledes. Da nytter det ikke å bare ta kobberoksid for å heve kobberoksiden, ta bare det mørkeste blå og spyle det inn i pingpongballen og si nå har jeg en fet hydrogenbase. Det er ikke sånn det funker. Du har et mett prinsipp og et fritt prinsipp. Altså, går ikke på sultehjel. Sult og spise. Og det skal være så ømfintlig balanse at snakk om å treffe blink, ikke sant? Men fremdeles hydrogen base. Hydrogen, which is connected to CH3. Ta det nå min. Burton it. You don't really need these two cores. Because you manage to create three layers of what I call plasma of different strength in the center that gives you the same effect. How do you do this? How do you create three different type of plasma of hydrogen in the center? Very easy. It's as easy as drinking a glass of water. Go back to what I said a few minutes ago. Just because you put aluminium in, does not mean you created all the same hydrogen. The hydrogen which is connected to CH3 is a different type of hydrogen which is connected and used in amino acid. So what you need to do is literally in the choice, the way you chose aluminium, now choose three different processes that they give you three different type of hydrogen. Her gjelder det å holde seg fast. Hvorfor går ikke Mr. Keshe inn her på det periodiske systemet? Han kunne ha gjort det, men hvorfor gjør han det ikke? Han gjør ikke det fordi når du forstår balansen ved å bruke hydrogen som base, når du forstår koilene og responsen fra koilene, så trenger du ikke noe oppskrift. Og da, ikke sant, jeg er temmelig sikker på at det er mange som faller av der. Fordi eksakt hvilken balanse er det snakk om? Hvis det ikke skal være styrt fra det periodiske systemet,
den første utgaven Mr. Keshe gir her, er gå tilbake til et glass vann. Og så kommer den frie plasmaen i balanse med den solide plasmaen. Så det må jo gå den veien, ikke sant? Så det er bare et tidsspørsmål før noen treffer blink. In one core, you create the 3 days. But this needs maturity of the knowledge. Instead of running 3 cores, you can do with 1 core. I'll give you an example. Test your strength, test your knowledge, test your understanding. Jeg stopper der for i kveld. Det har vært veldig moro. Det blir bare morsommere og morsommere, mer og mer interessant. Jeg vet at når du går sakte, for eksempel, bevisst, eller når du puster inn og ut, trenger ikke å være hverken sakte eller hurtig, bare puster inn og ut, helt naturlig. Eller hvis du sier til deg selv at jeg bruker tiden til hjelp, men du må være ærlig og finne roen i det du uttaler eller tenker i setningen. Jeg skal ta ting med ro. Så kommer det glass vannet mer og sterkere og bedre med forslag. Helt konkrete forslag. Og da kan du sammen med meg smile godt på hva Mr. Keshe akkurat sa. At det krever mer både visdom og intelligens. Men det er, altså, snakk om å gå rundt grøten, ikke sant? Det er like før det går opp for oss. Og du har jo sagt, Willy, tidligere at i dag, at det spiller ingen rolle hvem av oss som får det til først. Bare noen av oss får det til. Fordi der ligger spenningen, der ligger den nye verden, der ligger drømmene våre. Så med det så takker jeg for i kveld, og setter over til hosten, Monique. Ja, god kveld alle sammen da. Og takk for nå. God kveld. God kveld. Det var 145th Knowledge Seekers workshop kommentar fra norske siden. I dag vi onsdag 7. desember 2016. Dette er Monique Liber, leie for Tove Morstad. God kveld. Okay.